velkommen til Skis TV! Gjerne hos Mås, hvis Mås, som alltid på min venstre, co-host regjer Nils Meskils! Co-host regjer 4 år på rad nå, fuck med meg. Det er en vakker lørdag i november, om de finnes. Og vi har freske debutanter å kose oss med. På min venstre hånd, Østfold Rippin, Daniel J. På min høyre, en ekte romeriking, Hal! Eclectic Chair, ute med nytt med ny mixtape på Eclectic Chair 1 at twitter.com. Og album kommer etter hvert. Ja. Og for the record, siden jeg har fucket opp et par ganger, Hal er fra Rælingen og ikke Lørenskog. There's a big difference. Yes, Daniel J. Van Kortåsen valgte at Hal var først. Morra di er en støgg jævla witch. Men hun har ikke alltid vært det. Jeg hoppet inn i tidsmaskinen, dro til 1969, and I fucked that bitch! Og det var før hun fikk kallenavnet Pikk-Britt. Wow! Hun var en skikkelig hottie. Vi hadde Star Trek-rollespill, hun spredde beina, og det var Beam Me Up Scotty. Og da jeg så den runde baken, jeg visste at jeg måtte gjøre klar staken. Jeg er en MILF-maskin, og jeg lot henne leke mye med spaken. Jeg ga henne kuk som en motherfada gentleman. Og etterpå banket jeg tidsa hennes med pikken min, som sønnen til Barney Rumble. Bam, bam, bam! Og morra var det futtig. Og da hun sugde meg, jeg så for meg at trynet hennes var en kake, så jeg sprayet ansiktet hennes med min egenproduserte Tutti Frutti. Yes, jeg er en nasty allsidig baker, og jeg ga henne krempai og bukake. Jeg sa til henne, jeg bare kom innom hvis det er noe mer du har lyst til å prøve smake. It's a piece of cake to bake a pretty cake. Og da jeg glei inn i morra di, den stemninga, great! Takk! Han her er mer fucka enn dere tror. Han møtte opp cirka klokka 2 med joggesko han kjøpte i fjor. Hils på Halvard Østby, gutten i gymmen som alltid ble valgt sist på laget. Det var svømming, og han ville faen ikke bade. Han ville heller sitte og klage. Å, jeg har for kjip mage, jeg har spist for mye kake. Men etter år med mobbing skjedde noe som fikk Halvard å hoppe i taket. Han kunne melde seg på Skis TV og mobbe tilbake! Du er ikke brun og bli, men du har dobbelhake. Men han hadde et sykt liv. Det var ofte han og mammaen slåss. Over en Stratos. Hadde vi ikke vært så glad i sjokolade, hadde vi klart oss! Ok, han er ikke så feit, men i forhold til meg er det enorm. Hvordan skal du være eplekjekk når kroppen din er pæreform? Du kan ikke være sånn. Du har skitne kviser som virkelig viser pizza og is og all den dritten du spiser. Og pluss på ryggen til mora di så henger det et skilt. Billige priser. Og du har sikkert et svett hjem. And you look like you could be Dutendus best friend. Takk. Igjen og igjen må jeg battle streitinger som Daniel J. I have a strange feeling of deja vu. Er dette Groundhog Day? Og skal du battle meg, må du få noe bedre ned på papiret, kid. Kan ikke stå her og spytte sånn A4-shit. For du er kjedelig, som å knulle dama di, A4-klitt. Jepp, du hørte riktig jeg ga jenta di løken. Men hun var jævlig trøtt i senga, skulle trodde jeg purte snorkfrøken. Jeg måtte tømme 10 flasker olivenolje på gummi, for det fitta deg var tørre enn Imhotep-mummi. Og når du er med Skis, det blir dårlig stemning. For folk vet du fucker opp, som etter midnatt når du mater en gremlin. Og du er Skis TV største retard. Dette er ikke noe TV-spill, homie. Når du loker, du kan ikke trykke restart. Og det hjelper ikke om du har en four-leaf clover. For når jeg er ferdig med deg, det føles ut som hodet ditt har blitt kjørt over en Range Rover, og det er game over! Og du får ikke noe continue, for du har ikke flere mynter. Jeg får med Karsten, og vi setter oss på deg til du ikke lenger grynter. Motherfucker! Jeg spiser agurker som deg til lunsj. Jeg er på noe Super Smash Brothers-greier. Gir deg et Falcon Punch! Sær. At du skulle spytte geek bars mot meg, det var jo rart. Da kastet jeg en banan foran beina dine. Mario Kart!
Men du ser ut som en som kan donere bort all spermen på tastaturet sitt. Eller en som kan pule en bitch og spørre om det ene sekundet var vilt. To sekunder etter ukentlig øving, men en som kunne takle å ligge med deg er Kari Trå. Hun er god på kulekjøring. Snakker om bitches. Jeg møtte en ekkel dame en gang. Hun forventet en lang, så jeg steppet fram for å sette i gang. Hun var svett og trang, men jeg klemte fram venstre arm i hennes endetarm. Og hun skrek, Halvar. Hun skrek som hun brent seg på en rettetang. Men hun var så veldig lonely, så ikke faen om jeg stoppet. Come at Ted Mosby, because that's how I met your mother! Og jeg kan godt ta det videre om mamma Anne-Marie, som hater å si det, at hun har hatt en sønn som var rar siden han var fire. Time. Pikken din er så svett at få jenter vil ha den på sin CV. Det er 2013, mann. Det er ikke så vanskelig å komme i kontakt med Dr. Greve. For ikke å snakke om den revva. Du tok av deg badebuksa i garderoben. Den grusomme stanken. Alle rundt deg deva. Og faren din er blind, for han så deg på fødestua. Han stakk ut begge eva. Og jeg mener, kom igjen. Bare se på det babytrynet. Hadde jeg visst jeg skulle battle en sånn snørvalp, så jeg hadde tatt med smukk og babydyne. Og jeg vedder på at etter battleren i dag, så kommer du hjem til dama di, og hun sier, å, dakka liten. Var mannen slem mot deg? Brukte han stygge ord? Hei, Nils. Kan ikke du ta med deg en drittungen her hjem, så får gave kjent litt på hvordan det er å ha en lillebror? Og Daniel, ikke ta det som et kompliment når dama di kaller deg baby. Kan ikke du bare legge deg ned? Skal jeg skifte bleie på deg, din jævla forvokste baby? Time. Du la ut en freestyle på SoundCloud som er helt ubrukelig, ass. En av linjene går sånn her. Jeg er en obskur liten skatt. Mjau, en liten superkatt. Faen, du er stuka, ass. Ble du født på brusmadrass? Du ser her på byen ta med seg katter hjem i sin stygge frakk. Her er dere trygge natt. Kommer noen, skal jeg knyte dem fast og skyte som fuck. For han synes det var så sykt at som maler et tygde katt. Du har så mye fett på kroppen. Du bare blir klam og svetter. Du bare smatter som svarte petter. Du skulle tatt masse pepper, så du sett mindre ut som Cartman sin fetter. What's up? Suck my bass. Ja, times. Time. Da går det nummer da. I anledning at Østen er huset, så nevner vi Drift. Ny EP, hardcopy fra og med i dag. Du får den hvis du roper på driftkingsize.no/kidden. Ellers er den på Spotify og iTunes fra 3. november. Yeah! Vinneren er... Daniel J! Yeah! Yeah! Skranglebein, Østen, shoutouts til Similis. Battle Hall versus Daniel J. Jeg ga lappen til Nils der det sto Daniel J. Jeg synes han tok den for meg, så handler rap om å snakke og levere det du skal mest mulig som du er. Og jeg synes at Hall hadde ja, en levering som på en måte, ja, den traff ikke meg i hvert fall. Så den gikk til Daniel Fred. Jeg har ikke noe sånn veldig mening om dette her. Det var det kjedelig for å sette noen siden. Jeg kjeder meg gjennom hele greia. Han Hall-duden hadde liksom noen få linjer. Altså, det er det kjedeligste battlen jeg har vært på noen siden. De hadde ikke noe personlighet, det var ikke noe flow. Han ene bare hørte sånn ut. Det bare var ikke noe for meg, men jeg stemte på DLJ. Bare for å stemme egentlig, jeg synes det var helt jævlig battle. Takk. Hei! Jeg har sett en battle, og jeg stemte på Daniel J. Jeg har sett begge to før på tryout-stevnene, og synes at begge to har gjort det bedre før på tryout-stevnene. Kanskje noen ble litt stresset av å debutere på blå. Det er jo forståelig det. Jeg ga den til Daniel J fordi han hadde en stil som er litt lettere å pull off, på en måte. Det er sånn,
Han kjører ganske vanlige jokes som alle kan få med seg, og selv om det er litt stemning og sånn, så fungerer det liksom. Mens Hall legger seg på en veldig, veldig spesiell stil, som jeg tror kan fungere jævlig morsomt, og som har funket tidligere på tryout-stemmene, men som ikke funket så bra i dag. Begge to stresset seg gjennom versene sine veldig. Jeg følte at det ble liksom, ingen tok seg tid til så mye timing eller... Så det gjorde battlen litt sånn flat for min del. Det var liksom ikke så mange sånn store høydepunkter. Som det kanskje kunne ha vært liksom, fremfølt ting annerledes. Så helt ålreit debut av begge. Og jeg synes den gikk så vidt til Daniel J. Yo! Jeg stemte på Daniel J. Jeg synes at han tok alle tre rundene, selv om han hadde en choke i tredje, som gjorde at han ikke fikk fullført. Jeg synes begge gutta har mye å ta igjen på delivery. Det er liksom... Ingen av dem klarer egentlig å få med crowden i noe særlig grad, så det blir liksom små humring her og der. Jeg synes Daniel J hadde de feteste linjene, litt mer sånn rap. Så jeg ga den til. Ok, han er ikke så feit, men i forhold til meg er det en norm. Hvordan skal du være eplekjekk når kroppen din er pæreform?